Hva skjer da? Blir det stresset av ungdomsrekka? Tyskere ut. Hæ? Tyskere ut. Det er ikke bedre. Nei, jeg vet ikke, jeg er gift med en, så... Ja, det er det. Fort stresset. Ja. Ikke var det det. Kan ikke bli... Jeg tror ikke jeg kan gjøre en generell regel, altså. Filme 5 sekunder. Man sparer 5 sekunder da. Før du trykker ned. Sånn at du skal få med liksom, ting som skjer som det. Å nei, han nå. Men jeg begynner. Veldig bra! Bra. So excited! Line, no line! That's the only thing you have to do is no line. Stack up right, stack up proper. Må du ta den? Han var litt hard da, men det er jo feil å klare å tvinge. Jeg synes det var på valg, det var det. Too many people in the song.
det. De var det nu. Så jeg tror det stemmer. Det er Martin som hadde sånn ordentlig bra sånn passning. Stressa han bare til sitt og det. Ja, da får jeg det. Da blir det bare. Det sto en på en i ballon nå. Jeg har 2 på Kosta har det, at den sitter fast. Ja. Jeg har jo prøvd å gjøre det på det. Hun sitter jo faen fast der. Watch the inside. Come on. Relax, nothing hard. Come here. Okay, here. I'm not seeing anybody. Good catch. Turn and go, turn and go. Den, gjør du? Ikke da. Under 2 meters. Yeah, guys, too far away. Stack up proper on the close side. Nice. Bare sitte med dere. The number 10 minutes. Come on. It's wall. It's wall. Wooden wall. Switch the memory cards. Because I'm lazy too. But if you, I will be happy. Up. Say you must. Come on. Get back. Good defense. Guys, ready, go.
Ja, det er jævlig god på det. Ja. Ble ikke med forbindelse på angrepet her, men det er bra. Det var landet på den.